Da vi klare for start i klasse 15, som er finale i Speed Trophy-finalen. Og denne klassen er sponset av Bull Sports & Shoes, som er sentralt beliggende på Lierskogen. Finner du Bull Sports Horses, som eies og drives av tidligere landslagsrytter Conny Bull Rød. Hun står for den daglige driften og undervisningen. Vi tilbyr alt innenfor oppstalling, undervisning, tilridning, er også behjelpelig med å finne den rette hesten til deg. Bull Sports Horses består av hovedrytter og hjelpetrener Solveig Fotland Neverman, Katrine Øystese, som er ansvarlig for håndtering og innridning av unghestene, og stallsjef og hestepasser Bibi Bie Niesen. I tillegg er vi forhandlere av fôr, tilskudd, pleiemidler til hest. Hos oss får du kjøpt produkter fra Spillers, Global Medics, Top Spec og Overhorse. Da er vi klare for første startene som rir utenfor konkurransen. Startnummer minus 1, Martine Myhrer Dyngelang og SG Diamond. Den som skal holde seg klar er minus 2, Stensrud og 1, Gulliksen. Det var en fin feil for runde der med tiden 84-94. Da er startsignalet gitt til minus 2, Ida Numan Steinsrud og da Messau. Start nummer 1, Gulliksens, og start nummer 2, Mausethagen, holder seg klar. Det ble 4 feil der med tiden 74-73.
Bygg opp 4B. Da startsignalet gitt i start nummer 1, Victoria Gulliksen og Ibiza. Den som skal holde seg klar er start nummer 2, Mausetagen og start nummer 3, Krogsæter. Ble 4 feil der med tiden 79-18. Det er startsignalet gitt til start nummer 2, Ine Maursethagen og Pocahontas. Start nummer 3, Krogsæter og start nummer 5, Oskarsson holder seg klar. Ble null feil der med tiden 77-74. Der startsignalet gitt i start nummer 3, Nora Krogsæter og Athena 144. Den som holder seg klar er start nummer 5, Oskarsson, og start nummer 6, Kummervold.
Og det var en fin feilfri runde der med 70-0-0. Der starter signalet gitt i start nummer 5, Vilde, Kingstad, Oskarsson og Chopstick. Start nummer 6, Kummervold, og start nummer 7, Bekkelin holder seg klar. Det ble fire feil der med tiden 69.32. Der startsignalet gitt i start nummer 6, Kristine Victoria, Kummervold og Berglunds Lovari. Start nummer 7, Backlin, og start nummer 8, Nesheim holder seg klar. Ble fire feil der med tiden 76.32. Der startsignalet gitt i start nummer 7, Renate Marie Johansen, Backlin og Condidor. Den som holder seg klar er start nummer 8, Nesheim, og start nummer 9, Pedersen. Det var null feil der med tiden 73-16.
Da startsignalet gitt i start nummer 8, Silje Nesheim og Clintetto. Den som holder seg klar er start nummer 9, Pedersen, og start nummer 10, Solberg. Og ekipasjen blir dessverre eliminert. Da er startsignalet gitt i start nummer 9, Mia Pedersen og Salvador. Den som holder seg klar er nummer 10, Solberg, og nummer 11, Martinsson. Ble 16 feil der med tiden 91.02. Der starter signalet gitt til start nummer 10, Astrid Helene Solberg og Cavalier King. Den som holder seg klar er start nummer 11, Martinsson, og start nummer 12, Tufte.
En fin feilfri runde der med tiden 71.35. Og inn på en foreløpig annenplass. Da er startsignalet gitt til start nummer 11, Hanna Sofie Martinsson og Klassi Pea. Den som holder seg klar er start nummer 12, Tufte, og start nummer 13, Mælandsmo. Og ekipasjen velger å trekke seg. Der startsignalet gitt til start nummer 12, Caroline Weberg Tufte og Pearl Heart. Start nummer 13, Mælandsmo, og start nummer 14, Yvonne holder seg klar. Feilfri runde der med tiden 68.75 og inn på en foreløpig førsteplass. Da er startsignalet gitt til start nummer 13, Tonje Bergland Mælandsmo og Ann Istad. Start nummer 14, Yvonne, og start nummer 15, Granlund holder seg klar.
det ble 14 feil til sammen, hvor 6 var for overskredet tid. Da startsignalet gitt til start nummer 14, Susanne Bjørnholt Yven og Kauso 502. Den som holder seg klar er start nummer 15, Granlund, og start nummer 16, Eng. Det ble 4 feil der med tiden 66.90. Der startsignalet gitt i start nummer 15, Kristin Granlund og Klara Alfarvad Sett. Den som holder seg klar er start nummer 16, Eng, og start nummer 17, Borgård. Det var en fin feilfri runde med tiden 82.94 her. Der startsignalet gitt i start nummer 16, Iselin Eng og Aiju. Den som holder seg klar er start nummer 17, Borgård, og start nummer 18, Neidal.
Det ble 18 feil til sammen der, med 2 for overskreden tid. Da er startsignalet gitt til start nummer 17, Tine Borgård, og klasse 9, Tine. Start nummer 18, Neidal, og start nummer 19, Kile, holder seg klar. Null feil der med tiden 8:07:16. Da er startsignalet gitt til start nummer 18, Marielle Karlsen Nerdal og Jeger Gård Kastor. Den som holder seg klar er start nummer 19, Kile, og start nummer 21, Gjelsten. Det var en feilfri runde der med tiden 74:33 og inn på en foreløpig femteplass. Da er startsignalet gitt til start nummer 19, Johannes Katteland Kile og It's My Girl. Start nummer 21, Gjelsten, og start nummer 23, Vestberg, holder seg klar.
Det ble 5 feil der med ett for overskreden tid, og tiden ble 96,82. Da startsignalet gitt til start nummer 21, Ingrid Gjelsten og Violetta D. Start nummer 23, Vestberg, og start nummer 24, Helly holder seg klar. Det var en fin feilfri runde der med tid 67-66 og inn på en foreløpig førsteplass. Da startsignalet gitt til start nummer 23, Benedikte Vestberg og Canadian Club. Start nummer 24, Helly, og start nummer 25, Tønnesen holder seg klar. Og null feil der med tiden 65-61, og vi har en foreløpig ny leder. Da startsignalet gitt til start nummer 24, Mari Nybo, Helly og Must Be Love. Start nummer 25, Tønnesen, og start nummer 26, Ekern holder seg klar.
Det var fire feil der med tiden 71,82. Da er startsignalet gitt til start nummer 25, Alexandra Tønnesen og Vanti Undercover V. Start nummer 26, Ekern, og start nummer 27, Dame holder seg klar. En fin feilfri runde der med 72,97. Da er startsignalet gitt i start nummer 26, Karina Ekern og Crystal Bridge B. Den som holder seg klar er 27 dame og 29 holter. Det ble 9 feil der med et for overskreden tid, og tiden var 95,27. Der startsignalet gitt i start nummer 27, Caroline Dame og Gucho Vandi Wolfsaker. Start nummer 29, Holter, og start nummer 30, Nystad holder seg klar.
Det ble 4 feil der med tiden 75-22. Da startsignalet gitt til start nummer 29, Kristoffer Holter og Glamador. Start nummer 30, Nystad og 31, Robert holder seg klar. Det ble 8 feil der med tiden 88-23. Da startsignalet gitt til start nummer 30, Eivind, Sverre, Nystad og Gypsy Girl i TG. Start nummer 31, Robert og start nummer 32, Dyngeland holder seg klar. Det var null feil der med tiden 64-90 og inn på en foreløpig førsteplass. Da startsignalet gitt til start nummer 30, Sara Margrethe, Roberts og Diablo. Start nummer 32, Dyngeland, og start nummer 33, Halvorsen holder seg klar.
Det ble 12 feil der med tiden 69-83. Da startsignalet gitt til 32, Martine Myhrer Dyngeland og Hello Vancouver. Startnummer 33, Halvorsen, og startnummer 34, Henny, holder seg klar. Det ble 4 feil der med tiden 85-20. Da startsignalet gitt til startnummer 33, Isabel Halvorsen og Kura Glenn. Startnummer 34, Henny, og siste startende 35, Nesbekk, holder seg klar. Det var en fin første runde der med tiden 66-72 og inn på en foreløpig tredjeplass. Da startsignalet gitt til startnummer 34, Erin Henny og Baron Delay. Klassens siste startende 35, Nesbekk, holder seg klar.
Da håper vi det går bra med hest og rytter. Da startsignalet gitt til klassen siste startende 35, Stine Susanne Nesbekk og Rimado Retto. Det var en fin feilfri runde der med tiden 72.31. Da de vi skal inn på premieutdeling nummer 1, Nystad, nummer 2, Vestberg, nummer 3, Halvorsen, nummer 4, Elsten og nummer 5, Tufte.
Da vi klare for premieutdeling, og vi så heldige å ha fått med oss Solveig Fotland Neverman og Bibi Bie Nilsen, som kommer fra Bull Sportshorses, til å dele ut premien i dag. Og nummer en og vinner, det Eivind Sverre Nistad og Gypsy Girl Dichichi. Vi gratulerer. Nummer to, Benedikte Vestberg og Canadian Club. Vi gratulerer. Nummer tre, Isabel Halvorsen og Kura Glenn. Vi gratulerer. Nummer fire, Ingrid Gjelsten og Violetta Det. Vi gratulerer. Og nummer fem, Caroline Weberg Tufte og Pearl Heart. Vi gratulerer. Da ber vi ryttere, hilse sponsorer, publikum og dommere å ta en æresrunde på høyre hånd.